Gaven fra dronninga henger der. Oi, Hvorfor drar ikke flere til Vesterålen? er det det? Nei. Åja! Er det fordi ordførerne der lyger på seg gaver? Har du noen måte å bli filmet? Ja. Er det fordi folkene som bor der er veldig private av seg? Eller er det fordi oksene går løs langs veiene? Hva hvis jeg sa til deg at vi ikke er velkommen til Vesterålen? Sånn er det i Bø i Vesterålen. Her er de tøff. For å komme oss fra Tromsø til Vesterålen, så skulle vi ta ferga fra Gryllefjord på Senja. Vi skulle spare tid, men endte opp med 12 timer i fergekø. Her i Gryllefjord er det faktisk veldig mye turister. Så vi står i linje 3 der. Vi kommer til å komme med. Ferga gikk over til Andøya, som er en del av Vesterålen, men der var vi i fjor. Den filmen, den ligger på kanalen. Nå var spørsmålet, hvor begynner man på en sånn her tur? Hvor starter vi på den turen her? Først må vi jo komme oss til Risøyhavn, så vi kommer oss av. For da er vi borte fra Andøya. Ja. Og så kjører vi mot Sortland. Sortland, ja. Ja. Så er det jo en sånn fjordcamp. Ja, dit har jeg lyst til å dra. Den fjordcamp, at vi kunne hatt vann Den der. frister meg litt som en sånn startpunkt. Den fjordcampen, ja. Ja. Jeg tror faktisk vi skal dra til den fjordcampen. Og det sier jeg fordi jeg aner ikke hvor vi ellers skal. Basert på bobilkøa i Gryllefjord så forventet vi en tjåkfull campingplass. Det var begynnelsen av august og prime time for bobilturistene. Der tok vi feil. Vi fikk hele campingplassen for oss selv. Vi har spist og hatt oss en liten strekk i vogna, og nå har vi faktisk måttet kledd på oss. Vi sa jo vi skulle ha coolcation. Her var det kaldt. Så, men vi har i hvert fall plassert oss sånn at vi skal få vi skal stoppe i morgen og spise frokost med den utsikten her. Og det er det jeg har litt trua på. Ja. Så nå har jeg fått kjeft for å ha den hundløs, og nå er hun i bånd. Ja da. Det var en som syklet forbi her og sa, ser du helst at dere har hund i bånd? Så sa jeg, ja, jeg skal ta i bånd. Var du gamla? Det skal jo med på filmen, så gamla vet jeg ikke. Eller var det hun som var... God dame, ja. Vi var på en plass som heter Kråkberget, som ligger på Langøya. Vi hadde ikke så mye tid, så vi skulle prøve å besøke ytterpunktene, som for eksempel Nykkvåg og Hovden. Det jeg og Sølvi undret oss over, og hvorfor vi nesten var alene her. Den måtte vi sove på. Eventyret vårt i Vesterålen var i gang. Vi våkna til en blikkstille fjord, og angret ikke et sekund på valget av basecamp. Vi har stått opp her på fjordcampen og fått i oss litt kaffe og spist litt. Det var et ganske heftig vær i natt. Det var masse vind, og jeg vet ikke om det regnet litt også. Jeg har ikke sagt det her til så mange, men jeg var jo ulykka tidligere i sommer da jeg knakk ryggen. Og det er klart for meg så er det her en ganske tung tur. Ikke å Sølvi få vite, for hun spør går det bra, så sier jeg ja da, sier jeg til. Har du hørt om Vesterålen, så har du hørt om Bø i Vesterålen. Hvor er jeg nå? Vi skulle starte dagen med å finne en butikk der. Ikke vi her. Det skulle vise seg å være lettere sagt enn gjort. Ifølge kartet så var Bø en 20 minutter lang kjøretur unna. Vi er kommet til Bø, og kommet til Bø. Det som er så rart med Bø her, er jo at hva er Bø? Det er det jeg mistenker jo at det er forskjellige bydeler. Ja. Det er en storby med masse bydeler. Ja, det er å ta i. Skagekaia, var det her? Nei, det var noe museum. Her er Vinje. Vi prøvde å finne velkommen til Bø-skiltet i over 1 time, men vi ga opp. Det vi fant, det var Mann fra havet. Mannen fra havet inn her. En skulptur som skulle feste seg på netthinna. Den ble satt opp av Kjell Erik Kili Olsen og understreker mann sin hyllest til sjøen. Det er historien av mann som har forlatt havet og nå står på fast grunn. Bak oss her er en mann fra havet, og jeg vet ikke hva jeg skal si, det var en veldig høy mann. For oss som er 1,70, 1,71, 1,72. Du vil ikke at jeg skal gå helt opp til han? Jo da, men det er klart at hvis Kan du stille deg ved siden av han? Jeg synes liksom det er litt en sånn hån mot oss mannfolk som ikke er så veldig høy. Men det var jo ikke det som var poenget med den her. Han er jo satt opp her for å illustrere hva? At mannen har flyttet seg fra havet til land. Ja. Tidligere bodde mannen på havet, men nå har han kommet
trukket seg unna. En annen ting som er med mannen her, uten at man skal bli for grafisk, så er det at lemmet er jo 1,5 meter. Det er jo like lang som armen min. Nei, er den det? Han har en kvinne i ryggen, akkurat sånn som jeg. Ja, bak enhver sterk mann står en enda sterkere kvinne. Ja. Der har vi familien som er blitt viktigere for mannen enn å bare være ute og leke seg på havet hele dagen. Hæ? Jeg tror ikke de her bildene går an å legge ut på noe sosiale medier. Jeg tror de blir sensurert. Det blir litt for sosialt. Jeg tror de blir sensurert. Det er jo bare å takke Gud for at ikke den her er erigert. Jeg tror hvis den hadde stått i full anmarsj her mot fjorden, da hadde det landet fugler på den. Mann fra havet gjorde sterke inntrykk på 2 middels interesserte i kunst. Selv om skulpturparken var et lyspunkt, så fant vi ikke Bø. Vi ga rett og slett opp og handlet på en plass som heter Vinje. Vi fant fort ut at Vesterålen det er mer enn store byer, og det var vanskelig å kjøre rundt uten å stoppe og ta inn landskapet rundt oss. Det var fint. For et Det her fjell. liker du. Si respira dove l'aria c'è, dove l'aria c'è. Jeg elsker jo sånne fjell. Skulle egentlig gått opp på det der. Tenk å være på toppen der. Men det blir ikke i år. Nei, Nei, kanskje det en blir kanskje aldri. Men vi kan jo drømme. Vi kan drømme. Vi dro tilbake til Fjordcamp etter å ha fått et lite inntrykk av Vesterålen. Dagen etter skulle vi til Nykkvåg og Hovden. Søndag og jeg og dem vi har nettopp stått opp. Vi var ute og sjekket trøkken her. Og det er litt regn i lufta. Men det var jækla fint her nå. Nå var det fint her. Vi skal til Nykkvåg og Hovden. Vi skal kjøre. Det blir veldig fint. Vi skjønte fortsatt ikke hvor det ble av turistene i Vesterålen. Det eneste svaret måtte være at de heller dro til Lofoten, som er beryktet for spektakulære fjell og en haug med små fiskevær. Kanskje fiskeværene i Vesterålen ikke var like fin. Det skulle vi finne ut. Da er vi på vei til Nykkvåg, og Sølje, kan ikke du fortelle meg litt om Nykkvåg? Hva er det som venter oss her? Det er 17 kilometer. Nykkvåg, det er jo et fiskevær. Nei, Ja, ok, det er et fiskevær, ja. Fordelen med de plassene vi skulle besøke var avstandene. Uansett hvor vi skulle, så tok det maks 20 minutter. Jeg tipper det bor 6.500 der. Hæ? Jeg tipper det bor 6.500 mennesker der. Det trodde du ikke. Nei, det tror jeg ikke. Ja, men 100? 57 innbyggere. Ok. De er altså kjent for et fuglefjell. Vet du, jeg bare annonserer det her nå. Jeg har trua på Nykkvåg. Ja. Og så tenker jeg det at Visit Nykkvåg kan du gå inn og oppdatere de her sidene hvis det er det du hadde å komme i et fuglefjell med 57 innbyggere. Velkommen til Nykkvåg. Du kan jo velge å dra til Lofoten hvis du har lyst og stå i kø. Både på veier og campingplasser. Eller du kan komme til Nykkvåg. Her er det helt stille. Det er ikke en bil, det er ikke et menneske. Det er nesten ikke asfalt engang. Nykkvåg er et klassisk fiskevær, eller i alle fall restene av et fiskevær. Her bor det litt over 50 mennesker, og det er ikke så ille når det kommer til befolkningstall i fiskevær her i Vesterålen. Og det jeg kan si om det her fiskeværet her, det er jo at det er jo litt forlatt. Men går det an til å si det? Ja, det har hatt mer blomstrende, tror jeg, liv her Ja. i gamle dager. Det jeg likte var de her fjellene som er ganske lave. Jeg kunne godt tenkt meg å gå opp på dem. Det var litt vanskelig å brenne for det. Det der kan ikke jeg ta med. Nei. Jeg kan ikke si at det er vanskelig å brenne for det. Men vi kjører til Hovden. Det er 6 kilometer. Ja. Hovden der, det sier de skal være der det skjer. Så Hovden, det er jo et fiskevær. Det også. Det er ikke sant. Ja. Det ligger nært de rike fiskefeltene som er utenfor Vesterålen. Ja, det. Ja. Så veldig strategisk plassert her. Alt handler om forventninger.
Og hadde jeg og Sølvi sett et cruiseskip legge til kai i Hovden, da hadde vi snudd. På de her plassene så er hovedattraksjon havet, lufta og roa. Her er det ingen butikker, kiosker eller kaféer. Bare oss og havet. Hva synes du om det her? Jeg er nyforelsket. Ja. Det her var helt wow. Jeg og Sølvi var nærmest i sjokk over hvor fint det var i Hovden. Og vi lurte på hvorfor vi aldri hadde hørt om denne plassen før. Når man er på en sånn her tur, så er det helt umulig å kjøre. Man må stoppe hele tiden. Det vil jeg si er det største problemet å være i Nykkvåg og i Vågen og Hovden. For se hva vi har her. Se på dette. Kommer de i kikkerten? Der kommer de i kikkerten. Det var første gang jeg så Sølvi dra frem en kikkert. Hvis ikke dette er et kvalitetsstempel, så vet ikke jeg. Jeg er gift med en som går rundt med kikkert. En kikkert du ikke ser noe gjennom på grunn av synet. Etter 5 timer på yttersida, så kan vi si at Nykkvåg og Hovden, det var fine fiskevær. På lik linje med dem i Lofoten. Vi avsluttet dagen med en utsøkt pizza på en plass som heter Straume, som ifølge kartet bare skulle ligge et steinkast fra Bø. Dagen etter skulle vi endelig få svar på hva Bø er, og hvor Bø ligger. Når man har bikket 40 år, så skjer det noe med kroppen. Tyngdekrafta er plutselig blitt din verste fiende, og hvis du ikke vil kollapse, ja, så må du til og med trimme når du er på ferie. I dag var målet vårt å finne Bø. Vi kjenner jo ingen her i Vesterålen. Jeg kjenner ingen. Du kjenner ingen, og Demi kjenner jo ingen. Sånn at vi skal snakke med en som heter Sture. Og Sture, han er ordfører i Bø i Vesterålen, og vi skulle møte han på rådhuset. Sture, vi hadde valget å dra til Lofoten, eller Bø i Vesterålen, eller Vesterålen. Vi valgte Vesterålen. Det var veldig fornuftig. Var det det, ja? Utrolig det dere har gjort riktig, og ikke minst så får dere slipper dere så mye kø også. Bø i Vesterålen. Altså, hva er Bø? Altså, hvor er sentrum? Først har vi den her, og så er det Steine som kommer. Hvor er sentrum? Det er et veldig godt Er det her en bydel i Bø? Vi er nok selv snukt litt ut at vi har et for lite sentrum, men ok, det skal vi gjøre. Det skal bli vår styrke. Eller flere sentrum. Ja, eller flere sentrum. Vi står på den fjordcampen nå. Ja. Det er også i Bø. Ja. Ja, det er i Bø. Og vi blir her til i morgen. Men hva vi skal gjøre i kveld her? I dag? Hva vi skal bruke dagen på hvis du skal komme med noen anbefalinger? Og det kan ikke være noen svær fjelltur, men... Ja, da vil jeg absolutt anbefale at dere tar dere en tur på Friluftsgalleriet, der vi snakker om kunsten. Og så vil jeg faktisk ta et lite besøk på en av våre strender. Vi har masse badestrender. Og så vil jeg avslutte med en god middag på Ringstad Resort. Vi fant endelig Bø, og fikk noen gode tips til hvordan vi skulle bruke den siste dagen her. Før vi dro videre, så skulle Sture lure oss trill rundt. Og her har vi noen som har tegnet det. Her er noen som har tegnet meg til min 60-årsdag. Åja. Ja. Og litt spøkefullt, det er jeg jo kjent for å gjøre. Gaven fra dronninga henger der. Oi, er det det? Nei. Åja! Men det er dronninga som har laget det. Åja, det er det, ja. Det har vi Så den ikke er gaven til min 60-årsdag. Og jeg fant på det. Skal du besøke Bø i Vesterålen, så anbefaler vi faktisk å ta turen innom han Sture. Han er en attraksjon i seg selv med sitt ekstremt gode humør og gjestmildhet. Du, for en artig fyr han der var. Ja, han der likte jeg. Siden det ikke var det beste strandværet, så dro vi rett til Ringstad. Å, herre min hatt, her er det dyrt. Jeg har aldri vært fan av begrepet resort. Jeg kan si deg at her har ikke vi engang råd til å parkere. Det høres liksom så dyrt ut. Dette skal ikke vi ta med på filmen, men det står da at det koster 50 kroner å sette ut en kajak. 20 kroner hvis du vasser. Vi gjorde et omfattende søk på Google etter informasjon om Ringstad, men vi fant ingenting. Navnet og bygningen ved resorten avslørte likevel litt av historien.
Ringstad heter jo Ringstad fordi at det var her den første telefonsamtalen ble tatt herfra og til Lofoten. Og her er det gamle telegrafbygget. Det ser du, det er enda noen gamle sånne mottakere der. Så det er faktisk blitt et callcenter, så når du hører dem ringe fra Microsoft og sier at du har et virus på maskinen, så kan det være her de ringer fra. Ringstad hadde alt. Bikkjekald øl og fantastiske omgivelser. På vei mot Bø så fant vi enda en plass som heter Bø, i Bø. Vi trodde nesten ikke på det selv. Velkommen til Bø. Til Bø, i Vesterålen. Blir det rett? Ja. Vi er Bø, i Bø. Ja. Bø er jo... Altså, eller vi er jo i Bø, i Bø er Vesterålen. jo kommune, det. Bø, ja. Men det her er jo langt unna kommunehuset og Ja, det er sentrum. en liten plass som heter Bø i Bø. Bø i Bø. Bø i Bø. Vi er Bø i Bø. Bø i Bø. Og Sølvi, hun skulle nå sette livet mitt på spill i Bø, i Bø i Vesterålen. Vi kjørte forbi en flokk med kyr. Men i hvert fall noen kjekke jenter, det kan jeg si, fordi jeg er ganske glad i dyr. Ja. Plutselig så jeg en okse. Eller jeg trodde i alle fall at det var det. Men hos Sølvi påstod hardnakka at det var en ku. Det må jo være okse. Nei. Å ja, ok. Men det er jo ikke jur, det er jo et lem. Jeg stolte på henne og gikk nærmere. Det er jo et lem han har. Der jeg kommer fra, er ikke det her en ku. Plutselig så endret stemningen seg. En bøfjæring hadde fått med seg hva som var i ferd med å skje. Han kastet seg ut av traktoren og gikk mellom meg og oksen. Det er en gutt! Dæsken, du er tøff. Det er siste gang jeg stoler på Sølvi og hennes kvegkunnskaper. Herre min hatt. Jeg sa jo at det var en okse. Ja, Jeg sa jo at det var en okse, og så begynte du å si at det var en ku. Ja, for jeg leste at oksen ikke fikk lov å gå løs i Norge, men vi er jo Bø. Jeg ville ha bytta meg mot han. Men ikke hvis at du er redd, så blir de redd selv. Det er bra. Vi var ferdig med Bø i Vesterålen for denne gang. Neste dag skulle vi fra Bø til Stø, og fra Nykkvåg til Nyksund. Det er good morning fra Vesterålen og Fjordcampen. Tenk å stå opp der, 20 grader og blå himmel. Nå holder Rosalvi på å rydde litt denne skabrakka av i vognen, og så skal vi flytte oss til Stø. Ok, men da er vi på vei vekk fra Fjordcamp og Bø i Vesterålen. Yes. Vi skal til Stø. Vi skulle bare være i Stø en natt, så planen var å sette fra oss vogna og kjøre rett til Nyksund, som også er et fiskevær like i nærheten. Ja, nå skal vi kjøre til Nyksund, og det er ikke sånn at vi hadde så veldig lyst til det. Hva du sier? Nei, men det har jo ingenting med Nyksund å gjøre, men nå var det veldig fint Det her. var veldig fint her, ja. Ja. Stø og Nyksund er kjent for dronningruta. Det er en 8 timers gåtur tur-retur. Lang historie kort, vi kjørte. På begynnelsen av 1900-tallet så var Nyksund det nest største fiskeværet i Vesterålen. Etter hvert så ble havna for lita, og Myre tok over som den viktigste havna i området. Selv om Nyksund ble avfolka, så er det alt annet enn forlatt her. Velkommen til Nyksund. Vet du, her går det egentlig ikke an å... Det går ikke an å snakke her, for det er krykkene her. Krykkehotell. Her er krykkehotell. Skal du ha en sanseopplevelse med lyd og lys utenom det vanlige, så skal du da til Nyksund. Det du bør være oppmerksom på er at folk er veldig privat av seg her. Vi spurte en som bodde der om tips til hvor vi kunne spise. Beklager, sa han, det blir for privat. Det som er fint med dette fiskeværet er at her skjer det noe. Her kan du spise og overnatte. Og er du rik, så kan du også være med ut på havet. For dem som ikke har vært i Nyksund, så anbefaler jeg en tur hit. Det er jo helt fantastisk. Og jeg og Sølvi har overnattet her en gang i tida. Det var en opplevelse. Her kan man spise på flere plasser og oppleve krykken der de hører hjemme. Vi satt kursen mot Stø og var takknemlige for å få lov å oppleve de her plassene. Hverken jeg eller Sølvi er jo eksperter på fiskevær, men det blir jo ikke mer eksotisk enn det her. Det var nesten ingen bobiler i Stø, og vi hadde ordnet oss panoramautsikt mot fiskeværet.
Det som skiller Stø fra noen av de andre fiskeværene vi har besøkt, er at dette er et moderne og levende fiskevær. Her er det faktisk fiskebåter, og selvfølgelig et yrende fugleliv. Så har vi jo laget middag, og jeg tok meg en kjøretur ned til havna. Det er fugler, det er krykker, det er refleksjoner i vannet fra båtene. Og nå har de stekt noe fisk her borte, det lukter så godt. Helt ut av det blå så kom en italiener og spurte meg om hvor han kunne finne en fotballbane. Ma tu sai come si fa fare il tour delle balene? Italienske min var tydeligvis blitt rusten. On the whale tour? No, I don't know. I'm sorry. Engelsken var heldigvis mer up to date. How long have you driven from? We have a camper too. So you have a camper? Så skulle han plutselig ha et badekar. Vado a chiedere al bar. Maybe you can ask in the cafe. Thank you very much. Thank you. Nice to meet you. Drive safe. Om de fant badekar, vites ikke, men jeg gjorde mitt beste. Det begynte å nærme seg kveld i Stø, og vi fikk med oss tidende solnedgang med utsikt til Storhavet utenfor Vesterålen. Dagen etter skulle vi kanskje få svar på hvorfor vi var i Stø nesten alene. Med Taliban. Uttalelsen ble offentliggjort i forbindelse. Når man er i Stø, så sover man godt, og det har vi også gjort. Nå skal vi få i oss litt kaffe her, og så skal vi ta oss en liten spasertur inn til dette gamle fiskeværet. Vi bestemte oss for å besøke en kafé. Der fikk vi for første gang på turen lokalbefolkningen i tale. Det dere ser bak meg, det er at vi sitter og prater kjenning med lokalbefolkningen. Og det her kjennetegner jo Vesterålen. Det er jo ikke turister her. Det er jo bare lokalkjente her. Men det som er litt skremmende, det er jo det at vi forteller han at vi lager en film for å på en måte fremme Vesterålen litt. Så sier han, vi vil ikke ha de her turistene hit. Så kanskje vi bare skal ikke lage den filmen her. Ja, jeg anbefaler ingen å dra Nei. Stø. Vi anbefaler ingen, og han her jobber i Øksnes kommune, og han anbefaler ingen å dra til Stø eller Vesterålen. Dra til Lofoten, sier han. Var ikke det du sa? NATO. Ja. Så det er jo fint at dere promoterer det, men samtidig så har vi jo ikke noe sterkt ønske om å få det sånn som det er i Lofoten. Det var alt vi rakk fra han, og Endelig fikk vi svaret. De ville ha Vesterålen i fred, og hvem kan klandre dem? Men det var koselig å prate med lokalbefolkningen. De ville ikke ha turister hit. Nei, ikke kom hit. Ikke kom hit, så det er vår oppfordring. Vi er Stø terningkast 1. ha det, folkens! Takk for oss! Mellom oss, har du ikke vært i Stø, dra dit før det kommer et forbud. Vi skulle runde av denne Vesterålen rundt-turen på Hatseløya. Planen var å overnatte på en campingplass i Stokmarknes. Når vi kom frem dit, så var den stengt. De mente alvor i Vesterålen. Vi er kommet til Stokmarknes. Og akkurat nå så holder vi på å lete etter en camping, og da må jeg si det at vi følger skiltene her, men se hvor vi er. Hva er det her? Du som er kartleser, hva tenker du om det her? Google sier at du skal inn her. Å ja, vi er på Google. Ja. Vi bestemte oss for å kjøre til Melbu. Der var det åpent. Vi skulle stå sammen med de store guttene på en bobilcamp ved havet. Rygge, det kan jeg. Ja. Melbu er nærmest for en storby å regne i Vesterålen, med 2250 innbyggere. For meg er Melbu en plass vi måtte til før i tida, når vi skulle ta ferga over til Lofoten. Melbu. Vi hadde kommet til det siste stoppestedet i Vesterålen. Selv om vi endte opp i Melbu, så ble dette egentlig en perfekt avslutning på turen. Det ble ikke bare avslutninger på vår Vesterålen-turné, men kanskje også sommeren. Bak meg her så ser det ut som flotte skyer. Men det her, det skal hølje over vognen at sommeren er offisielt over i Nord-Norge. Det her er siste kvelden. Så hvorfor drar ikke flere til Vesterålen? Jeg og Sølvi fant egentlig aldri ut av det. Bøy, bø.
Bø, bø. Vi bør, bø. Vesterålen har sjarmen. Vesterålen har naturen, og Vesterålen har plass. Du kan jo velge å dra til Lofoten hvis du har lyst, og stå i kø. Både på veier og campingplasser. Eller du kan komme til Nykvåg. Har du ikke vært i Vesterålen, dra til Vesterålen. Hva var det du sa om veiene her? Det er som å kjøre på stuegulvet. Som å kjøre på stuegulvet. Bø. Kirke. Ja. I Bø. I Vesterålen. Ja. Blir det rett? Ja. Du, det var en flott okse det der. Ja. Det var en okse. Ja, Sola gikk bort. Ja. Herre min hatt for en fyr.